Du var død. Eller vi trodde du var død. Hæ? Ja, det var noen joggere som falt deg ut på åkeren med den gamle loven, og så ringte de politiet, og politiet ringte oss. Så tok vi deg med på retsen, og der våkna vi på Oddensjålskolen. Ja, altså, vi må bare få lov å beklage hele denne situasjonen. Til vårt forsvar så du veldig død ut. Du vet den dagen jeg våkna på obduksjonsbordet? Etter det? Jeg har ikke kunnet sove på nettene. Sånn at sansene mine har blitt helt annerledes. Jeg kan høre folks puls, liksom. Se med øynene ditt. Hæ? At du ikke er det du tror du er. Jeg klarer ikke! Jeg må ha vært. Ikke si det var ditt nå. Foregår noe jævlig skummelt her, altså. Judith mistenker deg for alt som har foregått her på Skarnes den siste tida. Og hun vet ikke halvparten engang. Det er bare noe med sånne nærdørende opplevelser. Som får deg til å tenke da, på hva du har og ikke har her i livet. Sånn jobb og familie, venner, dødsfiender. Den type ting. Jeg skulle nesten ønske at du var morderløs på Skarnes, ass. Da hadde dere hatt noe å gjøre, i hvert fall.